He was a Viking named Harald Haarfagre. He came to Haugesund, and the only logical thing he could do was to build that big piece of crap. Med gravplassen til Harald Haarfagre, mannen som samlet Norge til et kongerike som bakgrunn, sitter muligens Norges neste stand-up-konge og finpussematerialet sitt. Og likheten til originalen er skremmende når 15-åringen går inn i roller som landslagstrener. Dette er sånn gråser som vi må ha på banen altså, når vi spiller fotball. For dette er sånn som Karev liker, og det er Karev liker best. Ikke dette. Nei. Men dette. Imiteringstalentet oppdager han etter å ha sett den norske filmen Elling på kino. Ikke den typiske barnefilmen. Jeg var enten 6 eller 7 år, kanskje 8 når jeg så den filmen. Og jeg trodde jeg skulle dø. Og jeg skjønner ikke hvorfor jeg synes den filmen var så løgn. Det var bare noe med den. Så forskjellige mennesker det. Her har folk gått alene på ski til Sydpolen, mens jeg må ta meg kraftig sammen for å krysse et restaurantgulv. Det er vel lettere de kaller som å sprenge grenser. Jon Skau sitter i juryen for stand-up-festivalen. Han vektlegger den unge alderen kombinert med ro på scenen og mange gode imitasjoner når han spår Jegmanns videre karriere. Noen ganger kan det være litt skummelt å bli for god for tidlig. Jeg ser ikke noe stor fare i det, men hvis jeg kan liksom lete en sånn bitteliten ting å være litt opps på, så er det det.